Fra Bergen til Europa. Europa er i endring. Mange potensielle medlemsland banker på døra til EU. Kan det gjøre at det ikke blir så lett for Norge å tre over terskelen dersom vi skulle ønske det en gang i fremtiden? Heidi Nordby Lunde, du er stortingsrepresentant for Høyre og leder i Europabevegelsen. Og du har vært på besøk i Brussel og ble litt skvetten av hva de snakket om der. Hva var det store samtaletemaet der som kan få konsekvenser for oss nordmenn? Ja, altså vi vet jo allerede at Russlands brutale krig i Ukraina har endret den sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa og reaktualisert egentlig flere spørsmål i EU. En fordyping av deres forsvar og sikkerhetspolitiske samarbeid er et av dem. Utvidelse av nye medlemsstater og ikke minst det de kaller å sikre en strategisk autonomi eller europeisk handlingsrom og selvråderett om det vil. Men det betyr jo at de 26 medlemslandene i EU nå har store diskusjoner om det Europa vi lever i skal se ut i fremtiden, og de samtalene er ikke vi en del av. Ja, og du, eller Høyre, ikke bare du, er med i EPP, et europeisk partisamarbeid mellom i hvert fall noenlunde likesinnede, og de vurderer å sette en foreløpig sluttstrek i 2030 for mulige utvidelser av EU. Hva bør være Norges reaksjon på det? Ja, altså det diskuteres nå i Europa blant de alle politiske partiene har inntrykk av hva utvidelsene vil komme til å bety, hvilket land som skal inn når, hva vil det ha å si for hvordan EU er sammensatt, maktstrukturer, som også berører Norge. Men det jeg skvatt mest av, for å være helt ærlig, var jo en diskusjon om de da skal sette en endelig grense etter de landene som i dag er søkerland, og da så de også på en mulig tidsavgrense. Grenset periode, nemlig det at etter 2030 så skulle det ikke være mulig, og da ble grensene til det fremtidige EU satt. Og det lukker jo døren for blant annet norsk medlemskap, og nå tror jeg den diskusjonen egentlig handler om noen andre enn oss, men bordet kan fange. Og det jeg bekymrer meg for er jo at vi har en veldig høy andel av nordmenn i dag som støtter for eksempel EØS-avtalen, og tenker at det er en god avtale for oss enn så lenge, eller at den fungerer i dag, og tror kanskje at siden det er typisk norsk å være god, så kan vi bare smette inn døra på et litt senere tidspunkt når det passer oss, men sånn er det bare ikke. Og det er vel gode nyheter det da, for dere, Sigbjørn Gjelsvik, du sitter på Stortinget på det. Ja, det var så vel, yes! Da var vi ferdig med den debatten, ja, det hadde vært utrolig bra, altså. Men det er jo ikke sånn, det her er jo noe som Europavegelsen har argumentert for i alle år, det merker en, altså i 1972 så argumentet, ja, hvis vi ikke sier ja til EEC som det den gangen, så vil ikke EU handle med oss, vi blir stående helt utenfor. Og så etter vi hadde sagt nei, så ble det framforhandlet en frihandelsavtale, så ga tollfri adgang til EU-marked for all industrivare, som et eksempel. I 1994 hørte akkurat den samme argumentet. Og nå skulle EU utvide seg, det skulle bli alle europeisk, alle skulle bli med. Vi stod utenfor, siste mulighet til å komme med. Og sånn er det gang etter gang med poenget, jo det at det, altså jeg synes at det blir liksom en utrolig avsporing av debatten, det er jo ikke realiteten. Altså hvis Norge hadde banket på døra og ville være med, vi hadde blitt tatt imot med åpne armer. Men vi må se hva er det som tjener norske interesser, og norske interesser er tjent med at vi står utenfor EU, et nært samarbeid, men definitivt ikke EU-medlemskap, og der er folket veldig tydelig imot. Og hva er sannsynligheten for at EU ville sagt nei til Norge, tror du, Norby Lunde? I all den tid de allerede er i prosess med flere søkerland foran oss, så betyr det i hvert fall at de ikke har bondbredde til en søknad til, så lenge vi sier at vi ikke har tenkt å debattere dette her før i 2030. Og vi ser jo allerede nå at det er mange i Norge som er skeptisk til om EØS-avtalen vil være nok for oss å holde den livlinjen vi tross alt har til vårt største og viktigste regionale politiske fellesskap åpen. Så er det jo riktig for så vidt at vi klarte å fremforholde en handelsavtale i 1972, men programleder, jeg fylte 50 i fjor, jeg vet det ikke ser sånn ut, men den handelsavtalen holder seg nok mindre godt enn det jeg gjør. Jeg håper veldig mange her er radiolyttere. Her var det mange fisking etter komplimenter. Men den handelsavtalen, heldigvis ga du deg selv et kompliment. Den handelsavtalen er jo da helt utdatert. Det samme gjorde vi i 1994, hvor vi sa at ok, nå har vi EØS-avtalen som egentlig har integrert oss, fullintegrert oss inn i det europeiske markedet, men vi står utenfor det politiske fellesskapet, og det må
jo anerkjennes på et eller annet tidspunkt at den sikkerhetspolitiske situasjonen har endret seg. Vi går mot en mer polarisert verden med Kina, Trump i USA og Russland som en av våre naboland. Det betyr at vi bør søke de fellesskapene vi kan søke i, og at vi er tryggere når vi står sammen. Altså, dere er, du vil jo aldri bli for EU, Gjelsvik, men hvis vi tar det litt på alvor, dette med at unionen da blir større, at sikkerhetssituasjonen endrer seg, hvordan ser du på at da EU blir større og større, samler seg, og Norge står på utsida? Ja, det er vel sånn at det siste som skjedde var jo at EU ble mindre når Storbritannia gikk ut, og det var ganske mange titalls millioner innbyggere som gikk ut av EU da. Men det som for øvrig er interessant rundt akkurat det, er jo at hvis du ser de landene som ligger rundt Norge, våre naboland, hvis du heller Finland utom, så er ingen av de som er fullt ut medlem av EU. Island står utenfor EU, er EØS, Storbritannia har sin egen avtale, Sverige og Danmark er medlem av EU, men er også utenfor blant annet fellesmynten euro. Sånn at det å være fullt ut integrert i EU, som Europabevegelsen ønsker, er også et eksperiment som det er ingen av de landene som er rundt oss, bortsett fra Island, som har valgt. Og poenget er jo det her at det handler om hva som tjener norske interesser. Det blir snakket om sikkerhetspolitikken. Det som er vårt sikkerhetspolitisk anker er NATO-medlemskapet. Og etter at Storbritannia gikk ut av EU, så er jo det enda større andel av utgiftene i NATO ifra land som er på utsida av EU, og som er vår forankring, både USA og Kanada, Storbritannia, viktig land for Norge sikkerhetspolitisk. Og så er jo det, ja, EØS-avtalen er en omfattende avtale, men det er jo fortsatt viktige områder som er utenfor EØS-avtalen, fiskeripolitikken. Det er vi som land som forhandler med tredje stater i dag, ikke EU, sånn som det gjelder for medlemslandet i EU. Landbrukspolitikken vil jo være katastrofe for Norge dersom vi hadde vært en del av EUs landbrukspolitikk. Vi har fortsatt vår egen valuta, og vi kan fortsatt delta i internasjonale forhandlinger med vår egen stemme og ikke være representert av en kommisjonær som sitter for et land langt, langt unna Norge. Hvorfor skulle egentlig det endre Norges, eller EUs forhold til Norge at EU endrer seg mens vi fortsatt er utenfor? Vel, for det første, den politiske makten vil jo forflyttes internt i EU dersom et land som Ukraina for eksempel med 40 millioner innbyggere blir medlem i EU og ikke engang anerkjenne det, synes jeg er litt spesielt. Det største politiske eksperimentet Norge kan gjøre nå er jo å gjøre som Senterpartiet vil, nemlig det å si opp EØS-avtalen, og for alvor knytte den livlinjen som vi har inn til det europeiske fellesskapet. Men Europabevegelsen er jo helt enig i at NATO er Norges viktigste forsvarsallianse. Men det er nettopp det, forsvarsallianse, mens EU mener vi er med på å forebygge, nettopp å opprettholde fred, demokratiutvikling i hele Europa, noe de også fikk Nobels fredspris for i 2012. Så dette handler jo også om å samarbeide med det stadig færre antall demokratier som finnes i verden, i en verden, altså en global situasjon hvor vi ser at Kina tiltar seg mer makt. I USA kan vi risikere å få Trump. NATO som sikkerhetspolitisk allianse også har store hull i sin grunnmur som ikke blir bedre av at Trump får makt. Og vi ser et aggressivt Russland som destabiliserer i sine nærområder. Da mener vi at det er lurt å søke seg til de fellesskapene vi kan, og at vi står tryggere sammen, og det er innenfor vårt viktigste politiske fellesskap i Europa. Men kjære vene Heidi Nordby Lunde, altså selvsagt skal vi samarbeide i Europa. Vi har gjort det. Vi har lang tradisjon for det. Norge er blant de land som både i Europa og internasjonalt har gått foran i forhold til å bygge internasjonalt samarbeid. Og hva skjedde når en fikk invasjonen i Ukraina, og de også skapte trøbbel for gassforsyning til Europa? Jo, da stilte jo Norge opp, økte sin eksport fra ett år til andre med tilsvarende 100 terawatt-timer. Sant? Og det gjorde vi både fordi at vi tjener jo på det selv, men også for å stille opp i fellesskap. Og det illustrerer jo også at vi er et viktig land for mange EU-land, og vi er tett samarbeid som vi bygger tettere. Men det er ikke noe argument for at den skal underkaste seg EU sin på stadig nye områder. Vi bør samarbeide tett som selvstendige land, og det er en samarbeidsform som vi har lang tradisjon for. Og jeg synes jo at Men bekymrer ikke deg at EU, hvis det blir mer omfattende og mer selvstendig, men altså internt beskuende, da, for å si det sånn, av hva Norges rolle skal bli da? Jeg skjønner godt at EU har mer enn nok med å håndtere sine interne problemer i mange sammenhenger og har mye fokus på det. Vi har gode erfaringer med å stå utenfor EU. Det er et valg som det norske folk har valgt ved to anledninger. I løpet av de siste 20 årene så har det altså ikke spørsmålet om medlemskap har blitt målt gang etter gang. Det har ikke vært eneste meningsmåling med ja-flertall. Altså den eneste grunnen, altså atter en gang må vi forholde oss til spørsmålet om
EU-medlemskap. Ikke fordi at EU endrer seg, men fordi at Erna Solberg og Høyre ikke har gjort det. Og det er det som er realiteten. Det er ikke Erna Solberg som invaderte Ukraina, det var Putin, og det er Russlands invasjon av Ukraina som har endret det sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa. Og når vi snakker om solidaritet, så er det fint, og det er bra at Norge stiller opp og leverer gass til Europa, men ved neste pandemi, når vi trenger vaksiner og ekte solidaritet settes på prøve, så hadde det vært en idé å være en del av EUs helseunion, det helsepolitiske samarbeidet og det politiske samarbeidet som forener resten av Europa. Jammen ble dere ikke enige denne gangen heller, Heidi Nordby Lunde og Sigbjørn Gjelsvik, men takk for at dere kom og tok debatten i hvert fall.